Hallo, gutter. Hva skjer da? Nei. Skjer det? Røyker dere? Ja, skal du ha den, eller? Nei, herregud, jeg er ikke dum. Kom igjen da. Nei. Det er liksom ikke så farlig da. Feiger du ut, eller? Kom igjen da. Lever du? Skal du ha? Ja, hvis du skal være som oss, så må du gjøre som oss. Feiger du ut, eller? Nei, jeg kan bare ikke gjøre det.